Bli surra bärsa på läggen. Velkommen til Spillene heter, og i dag så skal vi snakke litt om Blizzard og deres siste problem, kan man vel kalle det. Det har seg nemlig slik at de har vært veldig, veldig upopulære de siste ukene. Så det som skjedde at i forbindelse med en Hearthstone-turnering så ble en spiller med navn Blitz Chung intervjuet. Og i det intervjuet så sa han Free Hong Kong. Og det høres ikke så veldig alvorlig ut, gjør det? Men Blizzard tok det veldig alvorlig, og det er rett og slett fordi at Kina er et veldig stort og viktig marked for Blizzard. De tjener ganske mye penger på det, for å si det sånn. Og det Blizzard gjorde var å banne han Blitz Chung i en måned, og å ta ifra han premien som han har vunnet i den turneringen. Fordi at han har brutt en regel om at man ikke skal dra politikk inn i bildet. Men man kan jo sette spørsmålstegn på om de ville ha gjort det samme hvis han har snakket om han Trump, for eksempel, om han har sagt «Fudge Trump» eller noe sånt i den duren. Ville de virkelig reagert på samme måte? Og de som intervjuet Blitz Chung ble å sparke de mestet rett og slett jobben sin. Først så trodde folk at de var helt uskyldige i alt det her, men det visste seg ettertid at de visste noe om at Blitz Chung skulle si det han sa. Men likevel, jeg vet ikke om det liksom verdt å sparke noen før det. I ettertid så har Blizzard gått litt tilbake på det de gjorde. De la ut et brev som vi skal se litt på litt senere. Men det som skjedde var at de ga tilbake premien. Og i stedet for å banne han i ett år, så ble han bannet i 6 måneder. Om dere casterne, eller intervjuerne, eller ja, de var vel både castere og intervjuere. Så om de fikk jobben sin tilbake, det tror jeg ikke. Jeg husker ikke i farten, men jeg tror de fremdeles var sparket. Og det som også er litt interessant, er at etter at Blitz Chung ble bannet, så var det noen amerikanske streamere som holdt opp et skilt hvor det sto noe om Hongkong. Og merkelig nok så ble ikke de bannet. Og de trodde at de skulle bli bannet. De hadde lyst til å bli bannet. De hadde lyst til å liksom støtte Blitz Chung og gi styggfingeren til Blizzard, rett og slett, og si at det her er ikke greit. Men de ble ikke bannet. Og da de fikk lov til å fortsette å spille, så droppet de faktisk ut. Fordi at de hadde ikke lyst til å støtte Blizzard. Fordi at de var hyklersk. Og det vil jeg jo si. Hvorfor ble Blitz Chung bannet og ikke de amerikanske spillerne, streamerne? Det er veldig, veldig rart, kan man vel si. Så hvis man ser på det brevet som Blizzard la ut, jeg blir ikke å lese alt, men dere kan pause videoen og lese det selv, hvis dere vil det. Men en ting som jeg beit meg fast i, er at de påstår at deres forhold til Kina hadde ingenting å si når det kom til hvordan de reagerte mot han Blitz Chung. Blitz Chung, mener jeg. Og det er litt interessant, fordi at hvis man ser på det de har skrevet i kinesiske sosiale medier, så høres det litt annerledes ut. Og dette er fra den kinesiske Hearthstone-avdelingen, og det er jo oversatt og sånn da, og jeg har sett flere forskjellige oversettelser, men det er liksom, det kommer tydelig frem i alle oversettelsene hva som er fokuset på et vis. Så her står det: At the same time, we will, as always, resolutely safeguard national dignity. Altså, mens de i vanlig, liksom, i internasjonale sosiale medier, så sier de at vårt forhold til Kina hadde ingenting med saken å gjøre. Mens i kinesiske sosiale medier, så snakker de om den nasjonale dignitien, altså den nasjonale æra da. Og da er det jo snakk om Kina sin nasjonale ære, med tanke på at en kinesisk liksom, profil og sånn der. Det sender to helt forskjellige bilder, for å si det sånn. Og
det har vært veldig interessant å sjekke om noe sånn her, noe sånn som det her har skjedd tidligere, bare med liksom andre politiske skapninger, altså sånn som Trump for eksempel. Er det noen som har brukt intervjuene sine i forbindelse med en turnering til å si noe negativt om noen politiske folk eller situasjoner? Det har vært interessant, for hvis det har skjedd og de ikke har reagert på den måten, så er de hyklersk. Vel, vi vet jo at de er hyklersk med tanke på at, vel, andre streamere ble ikke bannet, mens han blitt sjøng ble bannet. Litt interessant der. Reglene er ikke like for alle, tydeligvis. Og folk har jo teorisert, og jeg vil si at det her er ganske sikkert, at det er fordi at de har et veldig tett forhold til Kina, fordi at de tjener gode penger på det. Og det er en grunn til at Blizzard har fokusert mye på mobilspill de siste årene, og det er rett og slett for at det selger veldig bra i Kina. Vi i Vesten er ikke så glad i mobilspill, men nede i Kina så elsker de mest mobilspill og sånn der. Og måten de reagerte på, for Hongkong er en veldig stor politisk sak, og det er noe som Kina ikke vil at resten av verden skal fokusere på. Så det er veldig tydelig at det har vært overreagert ganske kraftig, og det innrømmer de jo sånn halvveis i det brevet, at de reagerte på en dårlig måte. For de skrev at prosessen vår var ikke bra nok, og vi reagerte for fort. Men det er jo ikke bare det som er problemet, for det er ikke bare at de reagerte for fort, og sånn. Fordi at selv om de har trøkket tilbake noe til straffa, så er han fremdeles bannet i 6 måneder. Det er ganske kraftig. Og om dere kastrene enda er sparket, så er det også ganske alvorlig. Og jeg vet at de har regler mot liksom politikk og sånn der i turneringer. Og jeg kan til en viss grad skjønne det, fordi at det kan bli veldig vanskelige situasjoner. Men jeg vil si at det er nok egentlig å gi en spiller en advarsel og si fy, det her får du ikke lov til å gjøre. Det har vært så mange andre måter man kunne ha løst det på, og spesielt ettersom jeg tror ikke Blitt Chung har gått ut tidligere og sagt noe politisk. Men jeg vil også si at jeg tror at en av grunnene til at de ikke vil ha noe politikk inni det, er fordi at sånn som Kina er jo fryktelig, hva man kan si? Kina er fryktelig til å holde tilbake informasjon, og de er fryktelig til å liksom dysse ned dem som kritiserer dem. Det er ikke helt trygt å være en kritiker av Kina, spesielt hvis du bor i Kina. Eller bor i Hongkong, for eksempel. Så jeg ser nå at outroen på videoen min har på et eller annet vis forsvunnet. Men jeg vil si takk for at du så på denne videoen. Og så har jeg lyst til å gi en liten shoutout til Mastro390 og Ben Tarako på Twitch. Jeg blir å linke kanalene deres under videoen. De er super, de er fantastiske, de er norske streamere som streamer når de har lyst. Og hvis du likte denne videoen, så lik denne videoen. Hvis du ikke likte denne videoen, så ikke lik denne videoen. Om du har en tanke, så kommenter gjerne. Jeg synes det er veldig morsomt å se hva dere tenker. Så ha det bra.